Først og fremst vil jeg si at å komme hit på dette fantastiske kjøkkenet, det jo for meg en stor opplevelse hver eneste gang. Jeg har jo vært her før og gjort noen menyer, og jeg kjenner jo dere. Jeg har reist landet rundt og vært på så mange kjøkken hvor ingenting funker. Men en ting er fysisk kjøkkenet og utrustning og teknikk og alt det der. Det viktigste av alt når det kommer til god mat, det er lokale råvarer. Altså godt lokalt, som dere jobber med, som en fantastisk innsats og ikke minst ambisjon om å få folk til å spise lokalt. Det jo for meg en drøm å høre og ikke minst møte dere som jobber med det. Det jo det det handler om hele veien. Spre inspirasjon. For det trenger vi alle sammen. Dere trenger inspirasjon, jeg trenger inspirasjon. Nå har jeg jo sett en del av de oppskriftene, men det en ting som jeg lurer på, og som jeg plutselig reagerte på, det rett og slett den der pasta inn i alt dette. Ja. Hvordan får du til det? Jo, vi kan jo lure litt på det, men jeg mener vi lever jo i en moderne verden, vi blir inspirert av alt rundt oss, og da jo verden en inspirasjon. Men man må kunne ta den inspirasjonen inn i en lokal setting. Lag gjerne pasta carbonara hjemme. Men kjøp de lokale råvarene. I den retten har jeg hentet egg fra Fana, jeg henter ost fra Ostegården, jeg har kjøtt fra Bønnes, alt innenfor min egen heimkommune. Så jeg har latt meg inspirere, men jeg har tatt det inn i en lokal setting. Og det er det jeg mener. Vi må ikke begrense oss, men vi er bevisst, kreativ og utforskende på råvarene dine. Ja, det skjønner jeg. Det akkurat sånn jeg tenkte selv. Ja. At man skal ikke begrense, man skal utvikle og utvide den kulinariske verden. Jeg vil jo oppfordre alle folk til å gå inn på den hjemmesiden og se hva det handler om. Godt lokalt, se på oppskriftene, rett og slett bli inspirert av alt det som dere gjør da.